promise. Vi er på vei til Hamar, H-Town, 23.15, dere vet. Jeg gleder meg veldig til å komme hjem. Mamma, pappa, skilte foreldre, men de samles der for det. Læreren min fra barneskolen kommer. Er vi klare for Ung Ferrari? Ja! Hamar senter. Heller noen tusen på taxi, enn å bli fanget på buss. Du prøver å komme deg inn, kjemper ut av bussen. Ikke, ikke hjelp av det, jeg skal komme meg inn. Du må ha kvara, sånn så freaky, folk er puste her. Jeg har vært sin på grunn av noe unødvendig shit. Du spør hvem jeg er. Åh, og de sang så høyt. Jeg pleier alltid å ha begge in-ears inn. Og da måtte jeg ha den ene åpen hele veien for å bare høre de. Så det var kaos. Og det gikk så fort. Du vet, på de andre konsertene så tenkte jeg liksom, ok, nå kommer den. Nå kommer den. Tenker taktisk, men her bare, tjap, tjap, tjap. Bra konsert, og du var kjærlig. Nei! Kul meg! Vi er i reisning! Det er ikke noe feil tid. Titty City, Trondheim. Alle har bagasje. Du tror livet her i hjem. Vi er i Ås, halvtime utenfor Oslo. Tredje siste gig før Oslo. Vi er 93% ferdig med turnéen. Det er ikke teatret, liksom. Hva?